Hei dere, velkommen så masse tilbake til Up Close TV sin kanal. I dag skal vi, eller jeg, vise dere 10 youtubere som jeg synes er verdt å sjekke ut. Jeg prøvde å velge forskjellige typer youtubere, men det har jo selvfølgelig blitt litt sånn ettersom hvem jeg ser på og hvem jeg finner inspirasjon av og sånne ting. Det er sikkert noen dere har hørt om også, men jeg er egentlig helt sikker på at ikke dere har hørt om alle de her. Det er i hvert fall målet mitt, at jeg prøvde å finne litt sånn folk som ikke hele verden vet hvem er. Første youtuber er Jenny Elise Rokne. Rokne? Hun er en litt sånn humor-youtuber. Videoene til Jenny går så fort, altså det går liksom sånn fra et sted til et annet, og så plutselig er vi der, og så altså hun får til så mye på en måte historiefortelling i en video, at det er helt sånn. Hvis du trenger en youtuber som kommer til poenget fort, så er det, altså da er Jenny ultimate youtuberen for deg. Og så er hun veldig morsom og veldig kreativ med videoene hennes. Jeg kan sette ned et lite klipp fra en av videoene hennes her, så får dere bli litt bedre kjent med henne. Så nå har jeg tenkt å bade i popcorn. Bare sånn, for det er ingenting annet å gjøre. Jeg skal bruke opp alle pengene mine på popcorn. Bare bade i popcorn. Jeg vet ikke lenger. Ingen bryr seg uansett. Jeg tenkte bade i popcorn. Så at jeg bader i popcorn, det er min takk. Selv om kanskje ikke alle liker det. Sorry. Jeg er veldig glad i popcorn. Jeg elsker popcorn. Neste youtuber er Amalie Wiik. Hun har skitt opp i været, abonnent- og visningsmessig i de siste, to månedene rundt der. Og grunnen til det er hovedsakelig 24-timers-challenge-trenden, som Amalie og veldig mange, inkludert meg selv, har hoppet på. For å bare vise litt, en av 24-timers-challengene til Amalie er snakker bokmål i 24 timer. Jeg synes det var en så kul vri på 24 timer siden, så ingen andre har hørt i Norge som har gjort det. Hun lager egentlig veldig varierte ting på kanalen sin, men det er veldig mye sånn challenger og litt sånn Tinder takeovers og litt sånn. Hun er ikke så veldig vloggete, så det er liksom veldig, det er ofte sånn sit-down-videoer. Bortsett fra de 24 timers challengene da, de er jo ganske vlogs da, men dere skjønner meg, men skjønner, det er ikke vanlige vlogs på en måte. Så hvis dere vil ha litt spennende videoer med liksom ordentlig bra innhold i, Amalie Wiik is your the youtuber for you. Neste youtuber er Miss Betta, som helt sikkert veldig mange har hørt om. Hun også har jo hoppet på 24 timers challenge-trenden, og har da spesielt laget mye sånn matvideoer. Oi. Hun har da laget mer spesielt sånn mat 24 timers challenger, sånn spiser gul mat i 24 timer, eller spiser bare first price mat i 24 timer, og sånne type ting er veldig, veldig mye sett på Miss Betta sin kanal. Samtidig som hun også lager veldig mange andre matvideoer og vanlige challenges, og hun er også gaming-youtuber for dere som liker det. Hun har helt sykt variert innhold på kanalen sin, så alle finner noe de liker på kanalen til Miss Betta. I hvert fall min påstand. Neste youtuber er Mathilde Åreskjold, which is a queen. Which, who is a queen? Mathilde lager, for meg, min del, korte videoer, altså mellom kanskje 3 og 8 minutter, liksom. Hun er dritmorsom. Hvis du trenger en god latter, så er det bare å gå inn på Mathilde sin kanal. Forresten, jeg linker alle kanalene som jeg snakker om nede i infoboksen, sånn at dere kan komme lettere til det. Så hun vil jeg absolutt anbefale dere å sjekke ut alle sammen. Dritmorsom, kjempekreativ. Det var også Mathilde som lagde Expose-videoen på Randulla og Mali Olsen, som fikk over 50 000 visninger, og ja, skapte mye blest, rett og slett. Dere kan se litt av den videoen her. Sammen her har jeg med meg mine gode venner. Hi, how are you? L-A-R-R-I. Hey, I am a mess. Hi sisters, hi sisters, hi sisters, hi sisters, hi sisters, hi sisters. Hey, what's up you guys? Yes. Det hele startet den 27. august 2017. Da Amalie Olsen lastet opp Smash or Pass YouTuber Edition. YouTuber Edition. Med en venninnavn. Neste YouTuber er Jonas Bråten. Første gutt, faktisk gutt. Jeg synes Mathilde og Jonas kan være ganske like på mange ting, men jeg synes Jonas er liksom enda mer sånn amerikansk i redigeringen og på en måte måten han er. Så hvis du digger amerikanske youtuber, så kommer du til å digge Jonas. Han er liksom litt sånn amerikansk inspirert, litt sånn Hannah Meloche, litt sånn, er det Meloche eller Meloche? Meloche? Hannah Meloche, sånn Samuel McKinn. McKinn eller McCann, ikke sant? Her suger vi jo. Og Emma Chamberlain og liksom alle de der. Det virker hvertfall som at han er liksom litt sånn inspirert av de, selv om han har selvfølgelig har jo helt egne type videoer og kopierer ingen. I'm not throwing shade, men han har litt sånn amerikansk inspirert videoer, føler jeg. Jeg må bare hente noe vann. Neste youtuber jeg synes dere burde sjekke ut er Astrid S Vlog Channel, og nå blir sikkert mange av dere sånn Astrid S, the singer Astrid S. Yes, the singer Astrid S. The artist.
Alle vet nok hvem Astrid er, så trenger jeg ikke å introdusere henne engang, men i hvert fall så har Astrid kommet med vlog-channel på YouTube, og nå ligger det kun et par vlogger ute, men vi får et innblikk i hvordan det er å være på turné, og liksom hvordan det er å være sånn stor artist som det Astrid S er. Og det synes jeg er dritkult, og jeg er jo veldig nysgjerrig på sånne ting, så jeg synes det er dritgøy å følge med. Sjekk ut det, og jeg håper det kommer mye bra innhold fremover. Jeg håper det. Praying. Neste YouTuber er Bahare Hyggelig, som for det første er et ikonisk navn. Sånn, bare hyggelig, og så heter hun Bahare, så det er sånn Bahare Hyggelig. Iconic. Bahare er redaksjonssjef i Det Nye, som er det magasinet, eller det bladet, rett og slett. Og til nå har Bahare kun lastet opp 4 videoer på YouTube, og kun drevet på i 3 måneder. Jeg håper virkelig hun kommer til å laste opp masse videoer i nærmeste fremtid. Bahare har en serie på kanalen sin som heter Space Søndag. Dere skjønner sikkert hva det er, bare utifra at jeg sier det. Det handler liksom om universet, og på en måte en av videoene heter lever vi egentlig i et superkomplisert dataspill? Derfor finnes aliens og sånne type videoer som det, og det er så, altså jeg blir helt stresset av å se på det, og jeg får helt sånn, jeg blir stresset. Hun laster opp annen hver søndag, og jeg skjønner det, for den jeg har mye å gjøre, men jeg håper at hun kommer til å laste opp masse videoer, og jeg gleder meg så til å følge med videre, og hun er bare så søt og så hyggelig, og I love to you. Tror vi har sånn 3 stykker igjen. Neste YouTuber er Sebastian Solberg. Kan jeg først bare nevne at han hadde en helt egen vri på Vlogmas, som jeg syntes var så kult. Så kult. I stedet for å laste opp en vlog hver dag, sånn som jeg gjorde, sånn basic som jeg er, så lastet han opp et intervju hver eneste dag. Hver dag. Så han lastet opp 24 intervjuer, og så intervjuet han også foreldrene sine, fordi han er adoptert, og så snakket de om adopsjon. Han inviterte så mange kule mennesker som hadde skikkelig kule historier å fortelle. Så jeg synes den serien var skikkelig kul, jeg skulle bare si det først. Han er en pappa. Pappa-youtuber, egentlig hovedsak da. Han viser hvordan det er å være pappa i et svangerskap, rett og slett. Ufiltrert, bare helt ærlig hvordan det faktisk er. Så sjekk han ut, det er skikkelig, skikkelig spennende å følge med på. Neste siste youtuber er Victoria Venn, som jeg virkelig synes alle sammen skal gå og sjekke ut. Jeg synes det er så sykt at ikke flere har lagt merke til henne, og jeg gleder meg så til den dagen hun blir på en måte ordentlig oppdaget, fordi hun er så flink, og jeg blir helt sånn redigeringen hennes, og sette opp lys, og så alt er liksom så perfekt, og jeg blir sånn, hun er så flink. Hun er så flink. Jeg lurer på hvor mange ganger jeg har sagt det i denne videoen her, men hun er så flink. Hun har challenge-videoer, hun har vlogs, hun har også vlogmas, og hun har egentlig alt mulig forskjellig, litt sånn livsstil da. Kjempesøt jente fra Oslo, tror jeg. Siste YouTuber for i dag er Maren Heimdal. Maren Heimdal og Jenny Elise Rokne. De er der da, de er det. De er venner, tror jeg. De er i hvert fall, de har i hvert fall laget noen videoer sammen, og de bor begge i Bergen. Jeg legger inn skjermbildet av hennes siste videoer her, så kan dere se litt på hva slags type videoer hun lager. Sjekk ut henne også, hun er også helt sykt flink til å redigere, og har en helt unik måte å redigere på. Det må jeg si med alle de her, hvem er jeg? At alle de her har skikkelig unike måter å redigere på, det er derfor jeg synes det er så gøy å følge med på. At det går fint at de lager, liksom, ikke like videoer, men sånn typ samme videoer, eller har samme serier på en måte på kanalen. Fordi de er så, fordi de gjør ting så forskjellig, at det blir på en måte spennende å følge med på uansett. I hvert fall, det var alt jeg hadde for i dag. Håper dere fikk en ny favoritt-youtuber eller to, og så snakkes vi i neste video. Husk å abonner på Upcoast TV for å få med... jeg får helt sånn sur oppstøtt. For å få med deg mer innhold som dette. Nå klikker jeg på makene, så nå må jeg gå. Abonner, ja. Lik videoen hvis du har mer sånn her type videoer. Sånn 10 ting du burde, ikke sant? Sånn type videoer. Og så snakkes vi i neste video. Hei det. Kommenter hvilken YouTuber du synes var mest interessant. Hei det.